Veldig hyggelig å være her i dag. Jeg har et gardsbruk i Dalarna i Sverige som jeg reiste fra i går kveld. Det ligger rett nord for Borlänge. Det den modellen som de senere skal få høre om egentlig startet i 1999, var det vel? Så det var jo kanskje en tilfeldighet, men Dalarna var jo et område der det skjer mye spennende også på denne fronten. Jeg er kommet hit i dag for å prate litt om sirkulær økonomi som en inngang til dette temaområdet. Og denne sitter med samordnet varedistribusjon som et kolumbiegg eller et sted der veldig mange av de ulike aktiviteter innenfor flere relaterte temaområder kan samles, er en spennende idé. Så jeg er også veldig spent på de neste innleggene i dag. Men utgangspunktet mitt er sirkulær økonomi. Jeg har jobbet med klima i KS i mange år, og har de siste par årene hatt et ganske sterkt dreid fokus mot sirkulær økonomi, og det er flere årsaker til, og jeg skal komme inn på dem. Men dette utgangspunktet kjenner jo til. Vi har jo satt oss klimamål, vi har inngått internasjonale avtaler, vi har nettopp undertegnet en naturavtale i Montreal, og erkjennelsen er at vi står overfor både en klima- og naturkrise er jo sterkt økende. Og veldig mye av det handler jo om arealbruk, ikke minst, men handler om samordning. Så vi har mange vitenskapelige grunnlag, både på natur og klima. Og vi har mange politiske grunnlag, både avtaler, klimasamarbeid med EU, diverse utredninger, klimakur, klimaplan 2030, regjeringsplattformen for sittende regjering. Vi har regjeringsklimastatus og plan. Og spørsmålet er hvordan skal dette følges opp i praksis på en måte som gjør at vi når målet, at vi opprettholder folkelig oppslutning og sikrer omstilling av dette samfunnet. Og vi har jo i KS laget flere rapporter om tema knyttet til klima og natur, blant annet en vi hadde for halvannet år siden der vi så på tre store internasjonale rapporter om natur og klima. Og der science-miljø så på hva innebærer dette for Norge. Og hvis vi skal nå FNs bærekraftsmål, internasjonale og nasjonale mål for klima og natur, så må vi ta flere typer grep. Vi må redusere forbruk av naturressurser og energi for å halvere utslipp av klimagasser og skape et bærekraftig lavutslippssamfunn. Dette er det bred politisk enighet om. Spørsmålet er hvordan vi skal nå dit. Vi må unngå nedbygging og omdisponering av arealer som er viktig for naturmangfold og naturgoder som klimagassopptak og klima- og karbondagring og økosystemtjenester utover det. Vi må restaurere natur for ringa økosystemer. Det kan gi positive resultater på sikt, men det kan sjelden eller aldri erstatte intakt natur. Så det å unngå å ødelegge natur er et veldig mye bedre alternativ enn å restaurere ødelagt natur. Og situasjonen, naturen er en mye bedre ingeniør enn vi noensinne kommer til å bli, bare for å slå det helt fast. Og sist situasjonen er jo at hvis vi ikke handler raskt, så øker utfordringen. De økonomiske konsekvenser blir større, tiltakskostnader blir større, og tiltakene blir mindre effektive og utilstrekkelige. Og så skjenger jo som kjent alt sammen med alt, som vi vet, som noen har sagt tidligere. Det må være et samspill som fungerer. Og vi har nasjonale mål og internasjonale mål på flere områder. Og vi fikk Vestlandsforskning til å se litt nærmere for oss på dette med mulighetene og evnen vi har til å se klimagassutslipp, biologisk mangfold, klimatilpasning og energiomstilling i sammenheng. Og ikke overraskende så sa Vestlandsforskning, det vi jo selvfølgelig alle vet ganske godt, at det er manglende samspill mellom ulike politikkområder, og det er også store forskjeller i hvordan virkemiddelapparatet er organisert. På noen områder så er det store virkemidler, på andre er det veldig få virkemidler. Skyver han her oppi der. Vi har jo engasjert oss litt i dette temaet sirkulær økonomi, og stadig mer på grunn av at vi har lurt på hvordan forholdet til naturressursen er i økonomien.
så var det et stormøte såkalt i som Espen Barth Eide og Vestre, Jan Christian Vestre hadde i Klima- og miljødepartementet i fjor. Der det kom en kar fra Verdensbanken som satte ord på dette. Og det er altså slik at vi hvert år putter 100 milliarder tonn med råmaterialer inn i den globale økonomien. Og denne vesle PC-en her krever et ressursuttak på 1 tonn. Og hvis vi fortsetter det globale uttaket i samme takt som nå, så vil det dobles i løpet av de neste 30 årene. Og allerede i dag overskriver dagens etterspørsel etter naturressurser jordas evne til å hente seg innatt. Så vi er i trøbbel. Og det er dette materialforbruket som genererer problemene når vi ser på tap av biologisk mangfold. 90% av tap av biologisk mangfold skyldes dette omfattende ressursforbruket. Og opp til 2/3 av de globale utslippene av klimagasser skyldes dette ressursforbruket. Og i tillegg over 30% av helseskader fra luftforurensning og andre effekter. Avskoging, ødeleggelse av jord, dårligere vassmiljø. Og de viktigste driverne er jo befolkningsvekst, inntektsvekst og eksisterende forbruksmønstre. Og det gjennomsnittlige materialforbruket per person er 12,5 tonn hvert år. I Norge er det tilsvarende tallet 44,3 tonn. I EU resirkuleres 12,8% av disse materialene. 87% blir til avfall. Og materialstrømsanalysen i Norge viser at 2,4% av ressursene går tilbake til kretsløpet. Ifølge Circle Norway, og det handler jo om at vi blant annet transporterer veldig mye masser og forbruker veldig mye masser i et land som Norge. Så vi generelt eier mange ting som veier og har ressurser i seg. Og av det årlige globale ressursuttaket på 100 milliarder tonn, så kastes 90 milliarder tonn som avfall. Og vi kan ikke prate om omstilling uten å se på dette. Og disse ressursene har jo en konsekvens også for økonomien på ulike måter. Og det kommer jeg ikke til å gå nærmere inn på. Men dette er ikke noe vi har funnet på av oss selv. Dette er altså Verdensbanken, som i det møtet i fjor hadde den tydelige erkjennelsen av at vi har egentlig oversett konsekvenser av dette enorme ressursforbruket. Og det er jo bra at Verdensbanken ser dette. Og så er det håpet at man etablerer en politikk som tar hensyn til det faktum at, jeg pleier å si det, at konsekvenser av ressursforbruket er ikke synlig i gjerningsøyeblikket, men blir synlig for samfunnet på et helt annet tidspunkt. Og samfunnet må bære kostnaden på et helt annet tidspunkt. Og det må vi på et eller annet tidspunkt gjøre noe med. Og så dette i sirkulærøkonomien. Som vi jo alle skal jo jobbe med sirkulær økonomi. Men hva er det egentlig? Og er det noe nytt? Og dette er en av mine forbilder. Det er Maria Toreskål i et intervju i Dagningen i 1973. Der jeg bor på sitt lille småbruk nede ved Gudbrandsdalslågen. Fikk fortjenestemedalje for godt dyrestell på en stor gard i nærheten. Da onkelen hennes døde, så flyttet jeg tilbake til det vesle småbruket som han var om vinteren, og så vi var på Sætra om sommeren. Og hun intervjues med utgangspunktet hun som har det godt. Som han sier selv, kunne ikke hatt et bedre liv. Ja, det er nok ganske mange som ville sagt at det finnes sikkert bedre liv, men når han ser henne sitte på setra på sommeren med strikketøy i handa og dyra på setebøllen og seteveggen i bakgrunnen, så er hun i den livskvaliteten som veldig mange søker seg til i dag. Nå sier også at jeg måtte være sparsom og nøysom i mangt, men
så jeg nå heller ikke oppvoksen i noe stort, som han sier. Så jeg visste kanskje ikke ta noe annet liv. Men dette er et menneske som har levd i sirkulærøkonomien hele sitt liv. Så det er ikke lenger tilbarsatt enn på 70-tallet, som veldig mange hadde den livsstilen som vi i dag kan kalle sirkulær økonomi. Vi har på ulike måter nærmest dette i KS. Vi hadde et svært prosjekt for noen år siden der vi så på stilte spørsmål i en FoU-sak til noen konsulentmiljøer. Hvordan kan vi omstille norske kommuner og fylkeskommuner til et lavutslippssamfunn i praksis? Og da fikk vi noen klare og gode råd. De gikk på at man må se etter hvordan man kan løse flere samfunnsoppgaver i sammenheng og styrke de lokale kvalitetene. Hvordan kan vi nå flere mål samtidig? Og historien om Norge er ganske enkelt den at det er folk og naturressurser som har møttes, som har skapt Norge. Fantes det til naturressurser, og det har vi rikelig med i Norge. Ikke for mange ressurser, men vi har naturressurser. Men det er møte mellom mennesker og naturressurser som har skapt Norge. Og slik er det faktisk fortsatt for de fleste lokalsamfunn, til tross for at vi tror at vi skal berge framtida gjennom å bygge batterifabrikker og lage grønn industri, så er det de lokale naturressursene som er utgangspunktet. Og slik bør det også være i framtida. Vi må se etter det som er til nytte for å utvikle et lokalsamfunn, og det storsamfunnet vi alle er en del av. Vi må se etter på hvilke måter vi kan bruke kommunens ressurser, virksomheter, samarbeidspartner og alt, til å utvikle samfunnet. Og altså da legge vekt på samfunnsutviklerrollen. Og vi må samarbeide med de som finnes i lokalsamfunnet. Dette er gode råd, uavhengig om det er lavutslipp eller sirkulær økonomi eller andre temaområder man vil jobbe med. I dette arbeidet så ble det skilt mellom tre tiltaksnivåer. Det var å effektivisere innenfor dagens strukturer og systemer. Altså typisk eksempel, velge en bil som bruker mindre drivstoff. Et nivå 2 som handler om å utvikle måten vi utfører aktiviteter og løser oppgaven på. Såkalt moderat systemhendring, altså bytte ut bilen til en som bruker nullutslipp eller el. Og et nivå 3 som handler om omstille. På en måte som at vi gjør at vi forebygger behov for bruk av ressurser. Og det er det nivået som er interessant. Hvordan kan vi unngå å bruke bilen? Hvordan kan vi unngå å forbruke naturressurser? Så fikk vi Deloitte til å lage et kunnskapsgrunnlag om hvordan kommunesektoren kunne jobbe med sirkulær økonomi. Og vi strevde en god del med det oppdraget, eller vil si Deloitte strevde en del med det oppdraget, for det vi sa at de må ikke bare tenke på sirkulær økonomi som avfallsressurser, men de må tenke på naturressurser. Det hadde de nok ikke jobbet så veldig mye med, men de måtte jobbe en god del med det, og det gjorde utslag i hvordan det ble seende ut. Dette har det vært stor interesse for. Vi koblet da konkrete utfordringer, muligheter for sirkulær økonomi innenfor 6 temaområder som var koblet sammen av ulike årsaker. Industri- og næringsutvikling, det er nå relativt åpenbar. Bygg, areal og infrastruktur. Grønn transport og mobilitet. Matsystemer og skogbaserte verdikjeder. Avfall, avløp og gjenvinning. Og hvordan skal dette integreres i styrings- og ledelsesprosesser. Det er laget en veileder, den ligger på KS sine nettsider. Søk på KS og sirkulær økonomi, så finner de den veilederen. Den tar for seg 7 tiltaksområder. Og det 7. er, dette er jo de samme som de har så på forrige, men det 7. er at vi har delt matsystemet, sirkulær økonomi i matsystemet, og sirkulær økonomi i skogbaserte verdikjeder i 2 områder. Og så ligger det en eksempelbank med per nå et 50-tals eksempler på gjennomførte tiltak, og nå har vi fått mange tips om andre gjennomførte tiltak, så vi kommer til å utvide den eksempelbanken. Men hva handler dette om? Jo, det handler om 6 trinn. 6 strategier. Først og viktigst, å revurdere ressursbruk. Og måten behov løses på. Å redusere ressursbruk.
og bruke om igjen på nytt til samme formål som det var laget for, uten å bearbeide det betydelig, og reparere, renovere og reprodusere. Og så det som man vanligvis prater om når man prater om sirkulær økonomi, og gjenvinne materialer og utnytte restråstoffer og gjenvinne energi. Det er det minst interessante. Det mest interessante er det som ligger på venstre sida. Eller for å si det på en enklere måte, bruke mindre, bruke lenger, bruke rene ressurser og bruke om igjen. Og når vi da går inn i den veiledningen, det trenger ikke jeg bruke mye tid på her, de kan jo gjøre det selv, så er det for eksempel da på styrings- og ledelsesprosesser, oppskrifter, stegvise oppskrifter på hvordan man kan inkludere sirkulær økonomi i en helhetlig temaplan, i en budsjettprosess, hvordan man kan definere ansvar og konkretisere tiltak på ulike nivåer, som er mye hentet fra det arbeid som har skjedd med klimabudsjettering, som jo veldig mange norske kommuner har jobbet med. Hvordan kan man samarbeide og kommunisere med de andre interessenter i lokalsamfunnet? Og hvordan kan man etablere rutiner for rapportering og evaluering? Så litt til dagens tema. Dette er et bilde fra en presentasjon som Oslo kommune hadde for 4 dager siden. Og de har gjort noe interessant. De har sett på indirekte utslipp fra kommunens innkjøp. Ganske omfattende undersøkelse, og Oslo er jo store. De er gode til å jobbe systematisk, og metodikken er interessant. Men de indirekte utslippene fra kommunens innkjøp i 2022 ligger da i disse 5 kategorier. Er det overraskende at IKT-utstyr havner på topp av hvor de indirekte utslippene i kommunen ligger? Nei, egentlig ikke. Men det er jo grunn til å stille spørsmål ved den enorme satsingen vi gjør på IKT, og problemet med å realisere gevinster og konsekvenser det har. Så det kan vi jo prate om i en annen sammenheng. Mat ligger her som nummer 3. Med da 12-13 000 tonn CO2-ekvivalenter i året i Oslo kommune. Og hvis man ser på hvor ligger disse utslippene, så er det jo storfe som slår desidert hardest ut. Så er det annet som da er relativt mye som er samlet i den. Så er det egg, meieriprodukter, kjøtt og fjærfe. Og det kan jo være noe å tenke på. Når det gjelder matsystemet og sirkulær økonomi, så handler det jo om å etablere et mer sirkulært matsystem gjennom å optimalisere og redusere ressursbruk, fjerne ressurslekkasjer og føre ressursene tilbake til matkretsløpet. Og gjennom egendrift så kan kommuner og fylkeskommuner redusere eget matsvinn og velge mer klimavennlige råvarer. Og det vil jo i seg selv bidra til å få ned klimagassutslipp, utvikle landbruket i en annen retning, eller utvikle landbruket, og skape vekst i noen nye næringer. Så kan kommunen være pådriver og tilrettelegger for samarbeid mellom ulike aktører og andre næringslivsaktører. Da er vi jo inne på temaet her i dag. Og så kan man drive holdningsskapende virksomhet. Som plan- og landbruksmyndighet så kan kommunene legge av til rette for nye driftsformer, mer presisjon, nye produksjonsprosesser i landbruket. Så føringen i arealpolitikken eller i planer kan være av betydning. De tiltakene som vi anbefaler i denne veilederen er å bidra med rådgivning, kompetanseheving, øke bevisstheten langs verdikjeden for mat. Og her er det gjennomført noen klimasatsprosjekter som er av interesse, og de kan de finne hvis de går inn på Miljødirektoratet og ser på prosjekter som er gjennomført i klimasats. Det virkemidlet som nå regjeringen har foreslått i sin uendelige visdom å kutte ut.
som har bidratt til 1800 fantastisk bra prosjekter i norske kommuner og fylkeskommuner. Så vi ser hva som skjer på Stortinget. Å bidra til økt bruk av kortreiste og sesongbaserte råvarer og redusere matsvinnet i egen drift, altså koblingen mellom lokalprodusert og eget behov og redusert matsvinn. Og nå finnes det jo et offentlig utvalg som er nedsatt, som ser på det med matsvinn og litt i forhold til det med matkastlov og så videre. Det kommer resultatet fra det arbeidet kommer nå i høst. Vi har en ansatt hos oss, Guro Bøvensås, som jobber med det temaet. Og så legger jeg til rette for en mer regenerativ og økologisk landbrukspraksis. Og Ola utvikler seg faktisk ganske fort nå. Da vi ble introdusert for regenerativt landbruk som på en måte en metodikk for et par, tre år siden, så ja, er det noe å hente? Er det nok å hente her? Men dette utvikles underveis og begynner å gi tilfang. De tre tiltakene som vi har puttet inn i eksempelbanken, og nå har jeg sendt et oppdrag om et fjerde i dag, og det er dette prosjektet her, som vi skal prate om i dag. Det er redusert matsvinn i jordbrukssektoren. Det er tiltak for å fremme lokalprodusert mat og gjødselhantering. Bruker ikke noe tid på dem. Jeg vil avslutte med å si at vi har etablert et nettverk for sirkulær økonomi i KS nå, som har digitale møter hver fredag mellom 8:30 og 9. Tema for dette. Denne måten er matsvinn, faktisk. Og det er nesten 200 som har meldt seg inn i det nettverket på ganske kort tid, og det er en del kommunerepresentanter, men det er også en god del bransjerepresentanter fra ulike deler av næringslivet. Det er et spennende nettverk, så jeg vil oppfordre deg til å melde deg inn der. Det er ikke et tungt ansvar å være medlem i det nettverket. Det betyr at man kan få muligheten til å høre på noen interessante foredrag hver annen fredag, og så skal vi ha en fysisk samling i november der vi skal gå gjennom den nye handlingsplanen til regjeringen for sirkulær økonomi og klimautvalget 2050 og Miljødirektoratets regelverkforståelse og så videre, og ha bygg som tema for en dag to i Oslo. Finns en QR-kode, ligger også på KS' nettsider. Da kommer man rett inn i det LinkedIn-nettverket. Så da sier jeg takk for meg. Kan Jenny ta noen spørsmål? Er det noen på nett som har noen spørsmål? Så fint det. Jeg vet at den presentasjonen som jeg lånte et par bilder fra nå, den ligger på Klima Oslo, men jeg er ikke sikker på om det er en innloggings... Men vi kan sikkert få tak i den presentasjonen. Ja, vi kan spørre dem om det er greit også. Ja. Når man hensyn tar både klima og natur. Disse klima og natur blir ikke alltid sett for det. Nei, det andre spørsmålet er jo interessant. Det er, begge er interessante, men det første er veldig vanskelig å svare på. Men det andre er, det er laget et forslag til et indikatorsett, som begynner å nærme seg det med materialstrømsanalyser blant annet. Så der ligger det noen indikatorer. De kunne jeg vel kanskje ha lagt ved presentasjonen hvis det de skal sende ut etterpå. Og spørsmålet var hvilke parametre. Altså, jeg har ingen egen definisjon på hva som er et klimavennlig innkjøp, hvis det var det som var spørsmålet. Der er det jo... Det er jo selvfølgelig klimagassutslipp av innkjøpet, er jo på en måte et hovedparameter, selvsagt. Og så kan det jo være noen andre, men jeg har ikke noe eget på det der.
Det kan jo kanskje gå inn på anskaffelser.no og se på hva BFØ har lagt ut der, for eksempel. Så jeg har ikke noe særeget på det. Mulig at det står noe i det kunnskapsgrunnlaget til Deloitte, forresten, som ligger sammen med den veilederen på KS sin sier, om definisjoner på. Ja. Og der er dere ikke som forbrukere, kommunene og fylkeskommunene. Det er nemlig sånn at det er ikke samsvar mellom de prisene man tar i butikkene, og den merkostnaden jeg som produsent tar. Jeg kan gi dere et veldig enkelt eksempel. Jeg er en økologisk honningprodusent. Når jeg selger min honning til honningsentralen, så får jeg 10 kroner mer per kilo, fordi jeg driver økologisk. I butikkene så er den prisen nesten 200 kroner mer per kilo enn en vanlig ikke-økologisk handling. Og det er klart at i butikkene så tar de den prisen de skal ta på, den som forbrukerne vil ikke betale. Og det gjør dessverre at vi klarer ikke å øke arealene av økologisk handling i Norge, fordi det blir en barriere til forbrukerne. Og derfor er det viktig. Fordi dere kan kjøpe økologiske varer og direkte fra utenutning. Mest sannsynlig finnes vi som helt annerledes enn den første vår hos Asbjørn og Gjepebrei-inspirasjonen. Ja, og dette er jo et veldig interessant poeng, og nettopp i forhold til det eksempelet da, som skal vises fram nå, den der koblingen mellom lokal matproduksjon og lokalt forbruk er jo interessant, og spørsmålet er om denne metodikken kan løse det. Altså, vi vet jo at matsvinnet for eksempel er 50% også. Så det er klart at hvis vi fjerner matsvinnet, så har vi kanskje råd til å velge bedre produkter, men det handler jo veldig mye om, altså det er mange faktorer knyttet til matforbruket i offentlig regi produseres en million måltider hver dag. Og det handler jo selvsagt om matkultur, det handler om å sette pris på råvaren, det handler jo om det, ja, alle de tingene som er knyttet til når et sykehjem bestiller inn maten, da, og så lite av den blir spist, så kan man jo lure på hva er årsaken til det. Det handler jo blant annet om å kjenne lukten av god mat, det handler om å være i en situasjon der man faktisk møter eller ser den som lager maten, at man har noen å ete den sammen med, så det er så komplekst da. Men jeg tenker at det er veldig gode grunner for å velge kvalitet i den maten som brukes i offentlig regi. Vi velger jo det selv, hvis vi kan. Hvorfor skal ikke offentlig gjøre det? Så det er vel en generell kommentar til poenget ditt. Ja. Bedre kjøp av lokale og kortreiste matvarer. Hvilke anbefalinger har dere med hensyn til å få dette til og ivareta innkjøpsregelverkets krav til likebehandling av leverandører? Konkret og forslag til tiltak. Ja, vi har ikke noe nytt på det, men det eksempelet vi skal se litt nærmere på, jeg vil foreslå at vi heller bruker tid på det, handler jo litt om det. Hvordan kan den koblingen mellom det lokale kretsløpet og matforbruket gjøres i praksis. Men det er ikke noe nytt med dette. Dette matsvinnerutvalget ser jo litt på det spørsmålet, men har ikke noe nytt å tilføre. Vi er klare over at de anskaffelsene skal være lovlige, for å si det på den måten. Det er jo alle som sitter i dette rommet.